Lars Gillun, i byregionprosjektet, du har samlet politikere, det har vært administrasjon, næringsliv og andre fra hele regionen her i sentrum videregående skole i kveld, for å snakke om næringsutvikling. Fortell litt om hva som har vært det viktigste budskapet. Først og fremst så har det egentlig handlet om å fortelle om hvilke muligheter denne regionen har. For det at dette en region som har store muligheter, fordi vi har en del naturgitte fortrinn, og fordi vi har en beliggenhet, og fordi vi har en kompetanse som vi mener vi kan bygge videre på og skape næringsvekst. Vi har fokus på egentlig fire ting i dag. Vi har fokus på hvilke arealer skal vi utvikle for å bli attraktive i forhold til næringslivet. Vi har snakket om hva markedet sier om oss og hvilke muligheter som ligger i den nye godspakka som regjeringen nå har lekket at den kommer til å satse på. Mm-hmm. Vi har snakket om en næringsweb som nå lansert, hvor vi sier tydelig at her vi, dette kan vi og vi kan hjelpe deg. Og vi har snakket om utdanning som et virkemiddel for å skape vekst. Mm-hmm. Og jeg erfarer etter kveldens møte at dere begynner å bli ganske konkrete på en del ting. Spesielt når det gjelder for eksempel utvikling av næringsarealer i regionen. Og det har vært knyttet med fokus både på hva skal jeg si, vei og bane. Ja, her har vi hatt en prosess hvor vi egentlig har gått fra mange arealer til å egentlig lande to anbefalinger. Dette en faglig anbefaling som kommer til oss nå, som presentert her i dag fra et firma som heter Sitma. Og den sier at dere bør ha et bilbasert stort næringsareale som dere bør utvikle på Slobrua eller Slomarka. Mm. Og så bør dere utvikle et jernbanebasert område i nærheten av krysset som i Kongsvinger. Og Hov-Roverud-området det som peker seg ut der, også fra tømmernæringen sin side. Ja, og i og med at alle signaler nå så tydelige på at det vil bli en type godspakke i innlandet, det snakk om da elektrifisering av Rørosbanen og en tilsving ved Kongsvinger, man sier at dette området kan vi bygge ut, da bør vi vel kunne ha noen ganske tydelige, klare ambisjoner på regionens vegne når det gjelder å hva skal jeg si, hjelpe landet da, til å løse både godsproblematikk og transport fremover? Ja, det må vi ha. Vi må turse å nå begynne å tenke mye, mye større. Og så med det godsknutepunktet som i realiteten skapes her, så vil vi kunne bli en stor aktør når det gjelder logistikk. Vi vil kunne bidra i forhold til å effektivisere logistikk, eller også transportflyten da, for både industri i vårt nærområde, men også nasjonalt. Og der ligger det mange muligheter for vår region. Men i tillegg så har vi da ressurser knyttet til tømmer og andre bioressurser som gjør at vi kan skape industrialisering her i denne regionen når vi får på plass både arealer og godsløsninger. Mm. Så må jeg til slutt spørre. E16. Regionrådslederen Lise Selnes, hun tok jo opp det med at og det jo flere som har gjort det tidligere, veien som aldri møtes. Vi må få E16 på plass. Og det må på plass nå i denne NTP-perioden, du ikke enig? Ja, så det jobber jo vi for, og det kommer vi til å jobbe for til vi holdt på å si, ja, jeg finner ikke noe godt begrep for det nå, men altså, vi vet at det en av landets viktigste tungtransportstrekninger. Mm. Det en vei som har stor betydning både for nord, sør, øst og vest, og ikke minst for den lokale industrien. Vi nødt til å ha den på plass. Det vil knytte oss sterkere sammen med Oslo-regionen, og vi mener at det en helt klar prioritering som burde kommet inn når man da skal bruke 1000 milliarder på infrastruktur i dette landet. 1 billion kroner, da gir vi oppfordringene og utfordringen til alle politikere som snakker for Kongsvinger-regionen. Det gjør vi. Ja, takk skal du ha.